Jeg tror ikke folk skjønner hvor fantastisk Østerrike er. Østerrike er et land med en rik historie, en fantastisk natur og en levende kultur. Tenk på folk som Mozart eller Sissi. Fra de mektige Alpene til de charmerende landsbyene, Østerrike har noe å tilby alle. Enten du er glad i å stå på ski som Alberto Tomba, eller elsker kunst som Klimt. I de neste episodene tar vi dere med på en reise for å oppdage helt utrolige steder i dette vakre landet. Gjør dere klare til å bli målløse. Vi skal utforske majestetiske fjell, krystallklare innsjøer og historiske byer. Fra Wien til Salzburg, via Innsbruck, en skikkelig Grand Tour. Før vi begynner å utforske Østerrike, abonner på kanalen vår for å holde dere oppdatert på de neste reisevideoene våre. Dere vil ikke angre. Vi har mange flere eventyr å dele med dere. Som et kjent østerriksk ordtak sier, den som intet våger, intet vinner. Så pakk kofferten, snør på dere fjellskoene og gjør dere klare til å oppleve magien i Østerrike. Og ikke glem Sachertorten. Er det bare jeg som ikke har hørt om det imponerende Margaritze-reservoaret høyt oppe i de østerrikske Alpene? Denne vakre vannoverflaten, med sin smaragdgrønne farge, er som en juvel blant de mektige fjelltoppene. Fra vannkanten har man en fantastisk utsikt. En drøm. Luften er frisk og ren, og de eneste lydene man hører er det rolige skvulpet fra vannet og av og til fuglesang. Virkelig idyllisk. Det perfekte stedet å rømme fra hverdagens stress og mas og nyte naturens ro. Som et postkort. Jeg ser meg selv sitte på en stein og kose meg med en avslappende middag ute i det fri. Selvfølgelig ville ingen tur være komplett uten en god gammeldags piknik, akkurat som i de gamle fjellfilmene. Og tro meg, det finnes ikke noe bedre sted å nyte en sprø baguette, lokal ost, kanskje en moden seterost, og et glass kald østerriksk hvitvin, enn med denne utsikten. For en nytelse. Jeg vedder på dere ikke visste at Margaritze-reservoaret ikke bare er en fin utsikt. Det er også et ganske imponerende stykke ingeniørkunst, vet dere. Bygget på 50-tallet, er reservoaret en viktig kilde til vannkraft for regionen. Tenk, litt som vår egen Mjøsa. Selve demningen er et mesterverk av moderne ingeniørkunst. Den står stolt med fjellene i bakgrunnen, akkurat som våre Jotunheimen. Det er et bevis på menneskelig oppfinnsomhet og vår evne til å utnytte naturens krefter. Litt som en moderne versjon av telegrafen. Jeg vet hva dere tenker. Demninger er ikke akkurat kjent for å være spennende. Dere har helt rett. Det er ikke akkurat berg-og-dal-bane. Men det er noe imponerende med å stå ved foten av en så massiv struktur og tenke på all kraften den holder tilbake. Det er som å stå foran Holmenkollbakken, bare med vann. Det minner oss om at selv i de mest fredelige omgivelser skjuler det seg ofte en historie om menneskelig innsats og innovasjon. Litt som å oppdage et vikingskip i en myr. La oss finne ut hva som gjør dette ofte oversette stedet så fascinerende, og hvorfor det absolutt er verdt et besøk. For eventyrlystne reisende er Margaritze-reservoaret et utmerket utgangspunkt for fotturer og sykkelturer. Det finnes stier for alle nivåer. Enten du er en erfaren turgåer eller bare ønsker en hyggelig spasertur, finner du noe som passer for deg her. Se for deg å vandre gjennom frodige alpine enger omgitt av markblomster. Luften er fylt med duften av furunåler og frisk jord. Og jo høyere du kommer, desto mer fantastisk blir utsikten. For et syn. Underveis kan du til og med få øye på noen av de lokale dyrene som murmeldyr eller steinbukk. Men husk å respektere deres leveområde og holde avstand. Så enten du er på jakt etter fantastisk utsikt, et fredelig sted eller et spennende eventyr, er Margaritze-reservoaret et must-see i Østerrike. Hva er det folk ikke vet om Göttweig-kloster? Som i et eventyr ligger det majestetisk på en høyde over Donau, Göttweig-kloster. Dette benediktinerklosteret, med sin storslåtte barokkarkitektur, har vært et symbol på tro og kultur i over 900 år. Når man går opp bakken mot klosteret, blir man imponert av dets størrelse og prakt. Det er litt som å gå opp Spansketrappen, men med en enda mer spektakulær utsikt. Det enorme bygningskomplekset, med sine imponerende tårn og forseggjorte fasader, vitner om kirkens makt og innflytelse i tidligere århundrer. Et skikkelig mini-Vatikan i Østerrike. Så, jeg vet hva dere tenker. Enda en kirke, har vi ikke sett nok? Men stol på meg, venner. Göttweig-kloster er ikke bare en hvilken som helst kirke. Det er et mesterverk av barokkarkitektur, og interiøret er like imponerende som eksteriøret. Tenk Galleria Borghese, men med en østerriksk vri.
Se for deg høye tak med forseggjorte fresker, marmorsøyler og forgylte statuer. Nok til å imponere selv den mest erfarne reisende. Noe som får selv Duomo di Milano til å blekne. Jeg vedder på dere ikke visste at Götwei kloster ikke bare er en fryd for øyet, eller hva? De har også en verdensberømt vingård som produserer noen av de beste østerrikske vinene fra vel en evighet. Tenk, en vintradisjon som minner om tradisjonene i Bourgogne. Etter å ha utforsket klosterets skatter, må dere absolutt stoppe i vinbutikken og smake på de utsøkte vinene deres. Det er verdt det. En sensorisk opplevelse som et godt glass Bordeaux. Og hvis dere er heldige nok til å være der om sommeren, kan dere kanskje til og med få med dere en operaforestilling i det vakre barokkteatret deres. Se for dere, magien til Mozart eller Strauss under stjernene, med de glitrende lysene fra Warschau i bakgrunnen. Helt fantastisk. Som å være på konsert i Grieghallen. Dette er en uforglemmelig reiseopplevelse, virkelig eksepsjonell. Trenger jeg å si mer? Så, legg Götwei kloster til i reiseplanen deres for Østerrike. Absolutt noe dere ikke må gå glipp av. Et must som å besøke Nidarosdomen i Trondheim. Vel, eventyrlystne venner, spenn sikkerhetsbeltene, for vi er på vei til et helt utrolig sted. Weisse, en isbreinnsjø. Se for deg, krystallklart, turkisvann, så rent at det nesten glitrer, omgitt av majestetiske fjell. Vannet er så klart at du kan se steinene på bunnen, og refleksjonen av himmelen og fjelltoppene skaper en fascinerende speileffekt. Det er som et postkort, vet du, og tro meg, du vil ta frem kameraet ditt for hvert skritt du tar. Hvert hjørne tilbyr et nytt, enda mer imponerende perspektiv. Nå vet jeg hva dere tenker. En isbreinnsjø? Høres kaldt ut, ikke sant? Ja, det er det, men det er en del av charmen. Den friske luften vekker sansene og får deg til å føle deg levende, som et friskt pust på en varm sommerdag. Ok, vannet er kanskje litt kaldt, men utsikten, det er verdt å tåle noen frysninger som å spise is ved sjøen. De snødekte fjelltoppene som omgir innsjøen og den rolige atmosfæren er perfekt for et øyeblikk med indre fred. Og tenk hvor mye du kan skryte når du kommer hjem. Å fortelle venner og familie om eventyret ditt i dette isparadiset vil garantert gjøre dem misunnelige, som når man kommer hjem fra strandferie med en fin brun farge. Og den? Bare et bilde jeg tok ved en isbreinnsjø i Østerrike. Ingenting spesielt, men egentlig er det noe spesielt. Et minne du vil ta vare på for alltid, som et skjell du plukket opp på stranden. Og apropos bilder, Weisse er enhver Instagrammers drøm. De sterke fargene, det spektakulære landskapet og den uberørte naturen gjør hvert bilde til et mesterverk, som et maleri av Canaletto. Hvert hjørne er et Instagram-øyeblikk som bare venter på å bli foreviget. Enten det er soloppgangen som kaster et gyllent skjær over innsjøen, eller tåken som siger ned fra fjellene, er hvert øyeblikk unikt som en solnedgang over havet. Så hold filtrene klare, venner, for dere vil oversvømme feeden deres med bilder som inspirerer reiselyst. Følgere vil bli trollbundet av den naturlige skjønnheten dere deler, som om de ser en deilig middag. Men mens dere er opptatt med å ta den perfekte selfien, ta dere et øyeblikk til å nyte alt. Legg vekk kameraet og la sansene absorbere freden og prakten på dette stedet, som når man lytter til et vakkert musikkstykke. Pust inn den friske fjelluften. Lytt til det milde skvulpet fra vannet, og la deg omslutte av landskapets skjønnhet. Det er ikke bare bildene som teller. Det er opplevelsen, kontakten med naturen og minnene du vil ta med deg lenge etter at du har reist, som duften av nytraktet kaffe. Hva er det folk ikke vet om isbrevann? Vel, kjære venner, gjør dere klare for en overraskelse. Weissebrevannet er ikke bare vakkert å se på, men det er en skikkelig lekeplass for eventyrere. For dere adrenalinhunder. Hva med en liten tur på breen? Jepp, dere hørte riktig. Ta på dere de mest robuste turskoene og gjør dere klare til å erobre isen. Ikke bekymre dere, det finnes løyper for alle nivåer. Dere trenger ikke å være erfarne klatrere for å nyte denne opplevelsen. Hvis høyder ikke er noe for dere, ikke vær redd. Ta en avslappende båttur og gli over vannet. Dere får en fantastisk utsikt fra et helt annet perspektiv. Hold øynene åpne for å se det lokale dyrelivet. Kanskje dere får øye på en murmeldyr som titter frem mellom steinene. Og for de som foretrekker noe litt roligere, finn et koselig sted ved vannkanten, pakk ut piknikkurven og nyt solen. Hva med en deilig? Du vet, det viktigste er å finne sitt eget tempo og nyte øyeblikket.
Vet dere, jeg lurte på, hvorfor snakker vi ikke oftere om den utrolige skjønnheten i de østerrikske Alpene? Det er jo helt vilt, ikke sant? Når dagen går mot slutten og solen sakte synker, kaster den lange skygger over fjellene. Ta dere et øyeblikk til å nyte magien i dette stedet. Weisse er virkelig et fantastisk eksempel på den storslåtte naturen i de østerrikske Alpene, akkurat som et landskapsmaleri av Segantini. Og siden vi er her, hvorfor ikke skåle, eller si skål, for de fine minnene dere nettopp har samlet? Enten dere har tilbrakt dagen med å gå på tur, ta en båttur, eller bare beundret landskapet, vil dette stedet bli husket lenge, selv etter at dere har sagt ha det bra. Så, mine venner, Weisse, et sted like forfriskende som en is på en varm sommerdag og like uforglemmelig. Neste stopp, vi går på jakt etter fosser, og tro meg, dere vil ikke gå glipp av dette. Vi ses snart, god tur videre. Neste stopp, Gollinger Wasserfall. Denne skjulte perlen i hjertet av Østerrike er noe du absolutt ikke vil gå glipp av, og det er ikke alt. Med de kraftige vannmassene som kaster seg ned i bassenget under, er det et skikkelig syn for øyet. Se for deg et fossefall som stuper fra svimlende høyder, og skaper et drønn som runger gjennom hele dalen. Og alt dette omgitt av frodig vegetasjon. Skogen rundt er så tett og levende, det er som å tre inn i en annen verden. Som å være i et maleri av Segantini. Det er som en scene fra en episk film, hvor hvert hjørne avslører et nytt, fantastisk perspektiv. Et skikkelig skue, verdig en Fellini-film. Bare denne gangen er det du som er stjernen. Du kan stå rett på kanten, føle spruten i ansiktet og beundre naturens storhet. Jeg har sett mange fossefall på mine reiser, fra de mektige Niagara-fallene til de rolige fossefallene i Amazonas. Men Gollinger Wasserfall har noe spesielt. Det er ikke bare høyden eller vannmengden, kanskje det er vannets rene kraft, måten det fosser ned med sånn styrke at du kjenner bakken vibrere under føttene, eller måten solen danser på spruten og skaper en regnbueeffekt. Det er som et naturlig lysshow som tar pusten fra deg. Uansett hva det er dette stedet ren magi. Blandingen av fossende vann, frodig vegetasjon og glitrende sprut skaper en eventyrlig atmosfære. Og hvis du blir litt våt av spruten, ikke noe problem. Det er en del av opplevelsen, et lite, forfriskende minne om naturens skjønnhet. Se på det som en gratis og forfriskende dusj, tilbudt av mor natur. Et øyeblikk å nyte, og føle seg levende og forbundet med verden rundt deg. Men legg elektronikken din trygt i vesken, for tro meg, du vil ikke at mobilen din skal ta et ufrivillig bad. Med mindre du vil at telefonen din skal bade. Vann og elektronikk går ikke godt sammen, og det er bedre å være føre var. Så forbered deg på et eventyr, ta med deg nysgjerrigheten og kjærligheten til naturen, og kanskje en regnjakke, hvis du er forsiktig, for man vet aldri når spruten kan overraske deg. Og gjør deg klar for den fantastiske utsikten over Gollinger Wasserfall. Et sted som vil gi deg verdifulle minner og historier å fortelle. Vel, hvis du sliter med å finne det perfekte stedet for en skikkelig tur, tror jeg du er klar for en liten reise til Østerrike. Mens du puster ut der oppe og beundrer den vakre fossen ovenfra, vil du innse én ting. Gollinger Wasserfall er ikke bare en foss, det er en opplevelse. Det er en påminnelse om at noen ganger er de mest givende reisene de som utfordrer deg både fysisk og mentalt. Enten du velger å beundre dens skjønnhet på avstand eller å ta turen helt opp, er Gollinger Wasserfall et reisemål som vil gjøre deg frisk som en fisk, revitalisert og kanskje litt nærmere naturen. Og du, hvis du tar turen, unn deg en kald, frisk østerriksk øl når du kommer tilbake. Du fortjener det. Skål! Gjør deg klar til å bli målløs, for vår neste stopp får deg til å reflektere over skjønnheten i østerrikske naturlige underverker. Bokstavelig talt. Følg med. Velkommen venner til Hintergårdsmuseet, en innsjø så vakker at det nesten ser ut som om mor natur selv har laget det perfekte speilbildet. Vi har sett utrolige landskaper så langt, men dette er noe helt spesielt. Se for deg. En fjellsjø, krystallklart vann og overflaten blank som glass, som reflekterer de majestetiske dagsteintoppene som et speil. Det er nesten umulig å ikke lure på om man ser på et postkort eller virkeligheten. Spoiler alert, det er ekte, og det er enda mer imponerende i virkeligheten. Jeg vet hva dere tenker. Ray, du sier alltid at alle stedene er fantastiske. Og vet dere hva? Ja, det gjør jeg. Fordi, la oss være ærlige, når man reiser med et åpent sinn og en god dose eventyrlyst,
har hvert reisemål sin egen unike charm, akkurat som når man går Goethes sti. Men Hintergårdsaussee, det er i en klasse for seg. Så trekk pusten dypt med frisk fjelluft, finn en rolig plass ved vannkanten, og la stillheten og roen her senke seg over deg. Stol på meg, du vil forstå hvorfor de kaller det juvelen i Dachstein. Jeg tror ikke folk helt forstår den virkelige magien ved Hintergårdsaussee. Det er ikke bare det fantastiske landskapet. Det er også et sted for stille ettertanke, en mulighet til å unnslippe hverdagens kjas og mas og komme i kontakt med naturen, og kanskje også med seg selv. Ta en tur langs vannkanten, lytt til det rolige skvulpet fra vannet, og kjenn at bekymringene dine forsvinner. Helt utrolig hvor godt litt natur gjør for sjela, ikke sant? For de mer eventyrlystne finnes det mange stier som slynger seg gjennom skogen og fjellene, akkurat som i Jotunheimen. Smør deg en god matpakke, knyt på deg fjellskoene, og legg ut på oppdagelsesferd til skjulte fossefall og utsikter som vil ta pusten fra deg, akkurat som et postkort fra Lofoten. Og hvis du finner et spesielt vakkert sted, hvorfor ikke stoppe opp et øyeblikk og bare nyte utsikten? Kanskje med en god kopp kaffe, slik vi liker det her i Norge. Et så fantastisk landskap inspirerer til dype tanker, nesten som å høre på Grieg. Eller, du kan bare ta en selfie, jeg dømmer deg ikke. Dette kommer til å ta pusten fra deg. Når solen begynner å gå ned, vet du, og kaster det varme, myke lyset over fjellene, og maler himmelen i nyanser av oransje, rosa og lilla, vil du legge merke til noe spesielt. Hintergårdsaussee er mye mer enn bare en innsjø. Her blir et minne skapt, levende og i farger. Så enten du er her for en fjelltur, en liten piknik, eller bare for å nyte landskapet, forevig dette øyeblikket. Og jeg mener ikke bare med kameraet ditt. Ta vare på det i hjertet ditt, i tankene dine, og i historiene du vil dele i årene som kommer. Som man sier, den som finner en venn, finner en skatt, og Hintergårdsaussee er en skattkiste av minner. Hintergårdsaussee er et sted som vil være med deg lenge, selv etter at du har sagt ha det bra. Og tro meg, etter å ha beundret skjønnheten med egne øyne, vil du telle ned dagene til du kan si grus godt igjen. Nå beveger vi oss mot en innsjø så klar at det er som å se i et speil. Og nei, jeg snakker ikke om Hintergårdsaussee igjen, selv om det ville vært vanskelig å overgå den. Ikke gå noe sted. Hvis du elsker naturen, så spiss ørene. Blant alle de imponerende fjellsjøene Østerrike har å by på, har Spiegelssee en helt spesiell magi. Vet du hva? Spiegelssee betyr speilsjøen, og navnet sier alt. Denne sjøen er så stille og klar, som om mor natur har polert den selv. Jeg har sett mange sjøer på mine reiser, men Spiegelssee har noe helt spesielt. Se for deg. Majestetiske fjell, dekket av snø selv om sommeren, speiler seg perfekt i vannet. Det er som å se inn i en annen verden, en verden der fjellene berører himmelen fra begge sider. Et lite tips til mine reisekamerater. Ta med kameraet ditt, og et godt ett. Du vil forevige dette øyeblikket og nyte det lenge etter at du har reist hjem. Og ikke glem å pakke en piknikkurv. Det finnes ikke noe bedre enn å nyte en enkel lunsj med en utsikt som er alt annet enn enkel. Hvem ønsker seg ikke et rolig sted å slappe av og finne litt fred? Vel, Spiegelssee er akkurat det. Man kunne nesten tilbringe hele dagen med å beundre sitt eget speilbilde, og hvem kan klandre oss? Men Spiegelssee er mye mer enn bare en fin utsikt, vet du. Det er en fin liten sti som går rundt vannet, perfekt for en avslappende spasertur etter å ha beundret utsikten. Litt som å gå rundt Komosjøen, bare i miniatyr. Mens du går, ta deg et øyeblikk til å puste inn den friske fjelluften. Det gjør godt, ikke sant? Virkelig forfriskende. Som en frisk pust etter en dag i byen, kanskje som i Oslo under Holmenkollrenn-uken. Og hvis du lytter nøye, kan du kanskje høre den behagelige lyden av kubjeller i det fjerne, en typisk lyd fra de østerrikske alpene. Litt som å høre geiteflokkene i fjellene på Vestlandet. Hold øynene åpne for å se det lokale dyrelivet. Kanskje du ser en nysgjerrig murmeldyr som titter frem bak en stein. Eller hvis du er heldig, til og med en majestetisk rovfugl som svever over fjellene. Som en kongeørn som flyr over Jotunheimen. Det er disse små øyeblikkene som gjør en tur virkelig uforglemmelig, vet du. Som når du finner en kantarell i skogen. Jeg vedder på at du ikke visste at Breisjøen, eller Spiegelssee, er et av de mest fotogene stedene i hele Østerrike, eller hva? Altså, det er umulig å dra til Breisjøen uten å ta noen bilder. Og tro meg, du trenger ikke lete lenge for å finne den perfekte bakgrunnen. Hvert hjørne er verdig et postkort, det kan jeg garantere. Det er et sant naturskjønt syn,
akkurat som Treshime de Lavaredo. Men et lite tips fra en erfaren reisende. Legg vekk kameraet av og til og bare nyt utsikten. Noen ganger er den beste måten å oppleve et sted på gjennom dine egne øyne, ikke gjennom en linse. Braies-sjøen er mer enn et fint bilde. Det er et sted å gjenopprette kontakten med naturen, for å finne et øyeblikk med ro, og for å sette pris på den enkle skjønnheten i verden vår. Og hvis du tar noen kule selfier underveis, vel, det er bare en bonus, ikke sant? Hvis du har kommet så langt i videoen, må du være like reiseglad som meg. Så hvis du ikke allerede abonnerer på kanalen vår, abonner nå for å se flere utrolige reisevideoer. Hvis dere sliter med å finne det perfekte eventyret, vel, da bør dere sjekke ut dette. Så, mine eventyrlystne venner, snør på dere fjellskoene, for vi skal høyt opp i de østerrikske alpene for å erobre det imponerende Dachstein. Jeg skal ikke lure dere, det er ikke bare en søndagstur i parken. Det er ikke akkurat som å gå en tur i Frognerparken. Dette fjellet krever respekt og litt fysisk anstrengelse, ikke sant? Men tro meg, utsikten der oppe fra. Den er verdt hvert eneste andpustne åndedrag og hver eneste svetteperle. Det finnes flere måter å nå toppen på. Dere kan ta en tur med taubanen, veldig pittoresk, som byr på fantastisk utsikt over de omkringliggende fjelltoppene. Men for de som føler seg litt mer eventyrlystne, dere vet, vil jeg varmt anbefale å utforske en av de mange turstiene. Se for dere, frisk fjelluft som fyller lungene, mens dere vandrer gjennom grønne enger, langs glitrende bekker, med toppen som lokker dere stadig høyere opp. Det er ikke bare målet, venner, det er reisen. Naturelskere, hør etter. Når dere kommer til toppen av Dachstein, hold dere fast, for utsikten vil ta pusten fra dere. Og jeg mener ikke bare på grunn av høyden. Utsikten her oppefra er rett og slett fantastisk. Man kan se kilometervis utover, et enormt område med spisse topper, grønne daler og isbreer som glitrer i solen. Snakk om et rom med utsikt. Dere vil føle dere som om dere er på toppen av verden, og på en måte er dere det. Det er en ydmyk opplevelse å stå på denne toppen og forstå hvor storslått og inspirerende naturen kan være. Hei, siden dere først er her, hvorfor ikke skrive et postkort? Tenk dere vennenes deres ansikter når de får et postkort fra Dachstein. De kommer til å bli grønne av misunnelse, spesielt hvis dere skryter av eplestrudelen dere spiste på restauranten på toppen. Hva vet ikke folk om Dachstein? Det er mer enn bare en fin utsikt, mine venner. Det er også en lekeplass for eventyrere. Om sommeren kan dere utforske kilometervis med turstier og sykkelstier, hver og en mer pittoresk enn den forrige. Som å gå tur i Dolomittene, bare enda bedre. Og hvis dere føler dere skikkelig modige, kan dere også prøve paragliding. Jeg er alltid for å prøve nye ting, men selv jeg ville kanskje takket nei til å hoppe ut for et perfekt godt fjell. Det virker litt som å hoppe fra det skeive tårnet i Pisa, ikke sant? Men uansett, hvis dere liker ideen om å sveve i luften som en majestetisk ørn, så er Dachstein stedet for dere. Bare en liten påminnelse, sikkerhet først. Sjekk alltid værmeldingen, fortell noen om planene deres, og sørg for at dere har riktig utstyr og erfaring før dere begir dere ut på eventyr. Vi vil jo ikke ende opp som fjellklatreren som besteg Mont Blanc i slippers. Tross alt vil vi at dere skal komme tilbake med fantastiske minner, ikke med en arm i gips. Hva er det folk ikke vet om Slegai-stemningen? Spenn dere fast, folkens, for nå skal vi se noe både vakkert og imponerende. Slegai-stemningen, et sant bevis på menneskelig oppfinnsomhet, midt i hjertet av de østerrikske alpene. Jeg vet hva dere tenker. En demning, så hva da? Hva er så spesielt med en demning? Vel, kjære venner, dette er ikke en hvilken som helst demning. Slegai-stemningen er en buegravitasjonsdemning. Et ingeniørkunstverk som rager hele 131 meter i været. Svimmelhet fremkallende. Se for dere størrelsen. Millioner av kubikkmeter vann holdes tilbake her. Det får deg til å føle deg liten, på en god måte selvfølgelig. Men det er ikke bare størrelsen på Slegai-stemningen som er imponerende. Det er også omgivelsene. Demningen ligger innerst i en pittoresk dal, omgitt av majestetiske fjell som ser ut til å berøre himmelen. Et syn som vil sitte igjen lenge etter at dere har reist. Jeg lurer på, hvorfor hører man ikke mer om Slegai-stemningen? Det er jo helt vilt, ikke sant? Slegai-stemningen er mye mer enn bare en fin utsikt, folkens. Innsjøen bak demningen byr på massevis av utendørsaktiviteter. Er du litt eventyrlysten, lei en kajak eller en robåt og utforsk det krystallklare vannet i ditt eget tempo. Hva med en liten kanotur, akkurat som vår olympiske mester Knut Holman? Kanskje du til og med får se noen fisker som svømmer under overflaten.
Hvis du heller liker å holde deg på land, finnes det mange turstier rundt innsjøen, med fantastisk utsikt over demningen og fjellene rundt. Nesten like fint som en tur i Jotunheimen, men med et enda mer majestetisk alpint landskap. Og for de som foretrekker litt ro og fred, er det ingenting som slår å finne et koselig sted ved vannkanten. Pakke ut piknikkurven og nyte utsikten. Akkurat det man trenger for en god matbit i det fri. Perfekt for å komme seg vekk fra hverdagens stress og mas og koble seg på med naturen igjen. Dette kommer til å ta pusten fra deg. Mens du er her og beundrer Slegheisdemningen og det fantastiske landskapet rundt, ta deg et øyeblikk til å tenke over naturens kraft og menneskelig oppfinnsomhet. Det er en påminnelse om at vi bare er en liten del av noe mye større. Og mens du er her, hvorfor ikke ta noen bilder? Slegheisdemningen gir en ganske imponerende bakgrunn, ikke sant? Ikke glem å dele bildene dine på sosiale medier, så alle vennene dine kan misunne deg det fantastiske østerrikske eventyret ditt. Slegheisdemningen er et av de stedene som har noe å tilby alle. Enten du er en adrenalinjunkie, naturentusiast, eller bare på jakt etter et unikt og inspirerende reisemål, vil Slegheisdemningen garantert gjøre et varig inntrykk. Så hva venter du på? Legg den til i din østerrikske reiseplan i dag. Hvis dere er interessert i historie, eller bare liker å se på flott arkitektur, så spiss ørene. For nå skal vi dykke ned i keiserens og keiserinnens verden på Schönbrunn slott i Wien. Dette stedet er Østerrikes svar på Versailles, fullt av historie og storhet. Schönbrunn ble bygget på 1600-tallet, og var habsburgernes sommerresidens, og de visste virkelig hvordan de skulle leve. Vi snakker over 1400 rom. Jeg ser for meg tjenerne som lekte gjemsel der inne. Men fra spøk til alvor, slottet er et mesterverk av barokkarkitektur, med sin ikoniske gule fasade og de enorme hagene. Dere vil vandre gjennom overdådige saler, dekorert med fresker og masse gull. Kanskje dere tar dere selv i å nynne en Strauss-vals, mens dere forestiller dere at dere svinger dere i den store ballsalen. Så ta på dere den usynlige tiaraen og gjør dere klare til å utforske habsburgernes overdådige verden. Hvis dere leter etter den perfekte hageturen, må dere absolutt se dette. Jeg snakker om 430 hektar med plettfrie plener, fargerike blomsterbed og elegante fontener. Tenk dere en italiensk hage, men i en keiserlig utgave. Det er som å være i et eventyr, helt fortryllende. Dere kan lett tilbringe en hel ettermiddag i denne grønne oasen. Spaser langs de trekantede alene, gå dere vil i hekklabyrinten, eller slapp av med en kaffe ved en av de mange fontenene. Kanskje en god espresso, sånn ordentlig. Og hvis dere føler dere romantiske, kan dere leie en robåt på Palassdammen. Hva med en fin båttur, slik habsburgerne gjorde? Ikke glem Gloriette, en praktfull bygning på en høyde med utsikt over hagene. Et sant arkitektonisk mesterverk. Derfra får dere en fantastisk utsikt over slottet og omgivelsene. Gjør dere klare til å ta postkortbilder. Tro meg, dere vil ha kameraet deres klart. Ta på dere de mest komfortable skoene deres, og gjør dere klare for skjønnheten og roen i Schönbrunnhagene. Det perfekte stedet å unnslippe byens mas og kjas og nyte litt natur, et virkelig paradis. Jeg tror ikke folk helt forstår hvor luksuriøst habsburgerne levde. De levde virkelig på den grønne grenen. Når du vandrer gjennom rommene i palasset, kan du få et glimt av deres kongelige livsstil. Du vil se de overdådige gemaktene til keiser Frans Josef og hans kjære Sissi, den berømte speilsalen, hvor Mozart selv spilte piano, og den store spisesalen, hvor de kongelige bankettene ble holdt. Kanskje du blir litt misunnelig på deres hoffliv. Ikke verst hva, selv om du ikke kan overnatte i palasset, kan du fortsatt gjenoppleve litt av den gamle, gode tiden. Stikk innom Café Schönbrunn og nyt et stykke sachertorte med en ekte wienerkaffe, en melange, den perfekte avslutningen på ditt lille, kongelige eventyr. Så, kjære venner, Schönbrunnpalasset, et sted hvor historie, kunst og natur smelter sammen til en uforglemmelig opplevelse. Etter et besøk her kommer du til å forvente at lunsjen din blir servert på et sølvfat. Gjør dere klare, vi er på vei til vår neste destinasjon. Kunstelskere, gjør dere klare til å glede øynene deres på Albertina. Dette stedet er som en gigantisk skattkiste full av mesterverk. Dere finner verk av noen av de største navnene i kunsthistorien, fra Michelangelo til Picasso. Kort sagt, enhver kunstentusiasts drøm. Albertina er ikke et støvete og kjedelig museum. Det ligger i et stort Habsburg-palass, men inni er det lyst, moderne og fengende. Dere kan vandre gjennom århundrer med kunsthistorie,
fra renessansetegninger til impresjonistiske malerier. Det er virkelig en reise gjennom utviklingen av kunstnerisk uttrykk. Og hvis dere er som meg, og noen ganger føler dere litt fortapt i kunstens verden, ikke bekymre dere. Albertina gjør en god jobb med å gi kontekst og forklaringer til verkene. Dere vil gå ut med en følelse av å ha lært noe, ikke bare å ha gått forbi en haug med dyre malerier. Så ta på dere de gode skoene, ta en audioguide, og gjør dere klare for en kulturell opplevelse. Dere kan til og med bli overrasket over hvor mye dere liker det. Er det ikke utrolig? Det snakkes alt for lite om Albertinas fantastiske grafikksamling. Vi snakker om tusenvis av tegninger, akvareller og trykk av noen av historiens mest berømte kunstnere. Du kan beundre Dürers intrikate graveringer på nært hold, la deg fortrylle av Klimts delikate akvareller og fordype deg i impresjonismens fargerike verden med verk av Degas og Monet. Det er sprøtt å tenke på at disse små papirbitene, noen ganger flere hundre år gamle, gir oss et glimt inn i hodene til disse kunstmestrene. Man kan nesten føle deres lidenskap og kreativitet som skinner gjennom i hvert penselstrøk. Og hvis du føler deg inspirert etter besøket, hvorfor ikke kjøpe et trykk eller et postkort i museumsbutikken? Det er en fin måte å ta med seg et lite stykke Albertina hjem. Albertina er i seg selv et kunstverk. Den ligger i et tidligere Habsburg-palass, og arkitekturen er imponerende, og interiøret, vel, overdådig. Se for deg å vandre gjennom disse store salene, hvor keisere og keiserinner en gang vandret. Akkurat som Sissi og Frans, og ikke glem utsikten fra Albertinas terrasse. Derfra får du panoramautsikt over Wiens bybilde. Helt fantastisk. For et syn. Det perfekte stedet å slappe av og nyte byens skjønnhet etter et dypdykk i kunsthistorien. Kanskje med en god wienerkaffe. Noen ganger, jeg innrømmer det, kan museer være litt overveldende, men Albertina finner en god balanse. Den er storslått, imponerende, men samtidig innbydende og tilgjengelig. Enten du er kunstentusiast eller bare på jakt etter en liten dose kultur, er Albertina et must i Wien. Ikke gå glipp av det. Hvem vet, kanskje du ender opp som kunstkritiker på slutten av besøket. Hva er det folk ikke vet om et av Wiens mest ikoniske steder? Karlskirken, et barokk mesterverk, en fryd for øyet med sin imponerende kuppel, storslåtte fasade og forseggjorte dekorasjoner. Historien bak denne kirken er virkelig fascinerende. Den ble bygget på 1700-tallet, etter at en fryktelig pest rammet Wien. Keiser Karl Set lovet å bygge en praktfull kirke til ære for Sankt Karl Borromeo, skytshelgen mot pesten. Og du verden, de sparte ikke på noe. Kirken er et bevis på Habsburgernes rikdom og storhet på den tiden. Det er som å reise tilbake i tid, til keiserens, keiserinnens og det overdådige hofflivets tid. Jeg er sikker på at dere har hørt om den. Karls kirke er et skikkelig arkitektonisk vidunder. Den er full av detaljer, det er utrolig. Hver centimeter av denne kirken, både inni og utenpå, er dekorert med skulpturer, fine utskjæringer og fresker. Det er rett og slett mesterlig arbeid, et skikkelig mesterverk. Når dere nærmer dere kirken, ta dere tid til å beundre de to enorme søylene som står på hver side av inngangen. Tenk, de er inspirert av Trajansøylen i Roma. De er dekorert med spiralformede relieffer, som viser scener fra livet til Sankt Karl Borromeo. Det er som en slags gigantisk tegneserie, men hugget i stein, nesten som noe Michelangelo kunne ha laget. Og inni, gjør dere klare til å bli målløse av de enorme takene dekket med fargerike fresker, som viser scener fra Bibelen. Lysspillet, de sterke fargene og den imponerende størrelsen. Det er virkelig fantastisk. Litt som å gå inn i Det Sixtinske kapell, men i Wien. Det er ikke uten grunn at Karlskirke regnes som et av de flotteste eksemplene på barokkarkitektur i Europa. En skikkelig juvel. Det er en skikkelig symfoni i stein, et bevis på kunsten og håndverket fra en annen tid. En tid som minner oss om fortidens storhet. Dere vil føle all den storslåtte prakten og overdådigheten til Karlskirken. Det jeg synes er virkelig spesielt, er følelsen av fred og ro som kommer over deg med en gang du går inn. Til tross for den imponerende størrelsen, hersker det en atmosfære av intimitet og stillhet innenfor murene. Det er det perfekte stedet å flykte fra byens mas og bare være til stede i øyeblikket, akkurat som på en tur i skogen, kanskje i en park som Villa Borghese. Sett dere ned på en av benkene, lukk øynene og bare lytt til stillheten. Kanskje dere hører et svagt ekko av fottrinn,
eller den lave summingen av bønner, men mest av alt vil dere høre lyden av deres egen pust og deres eget hjerteslag. Det er en påminnelse om at midt i livets storhet og kaos er det alltid rom for stille ettertanke og refleksjon. Da var vi her. Dette var en liten lynreise gjennom noen av de mest utrolige stedene i Østerrike. Fra den fantastiske naturen til arkitektoniske mesterverk, Østerrike har noe å tilby alle typer reisende. Enten du er en erfaren klatrer som Messner, en kunstelsker, eller bare ønsker å slappe av ved en innsjø. Jeg håper denne videoen har inspirert deg til å legge Østerrike til på reiselisten din. Kanskje du allerede pakker kofferten. Og hvis du planlegger en tur, ta en titt på de andre reisemålene som snart dukker opp på skjermen. Hvis du ikke abonnerer allerede, gjør det nå for ikke å gå glipp av noen av våre neste reisevideoer. Takk for at du så på, og vi ses på neste eventyr. Ta også en titt på disse andre videoene som kanskje interesserer deg. Fortell meg hva dere synes i kommentarfeltet. Jeg vil gjerne høre om deres egne østerrikske eventyr, enten det er deres favorittby, et spesielt sjarmerende sted dere har oppdaget, kanskje en liten landsby som Glorenza eller Vipiteno, eller et minne som virkelig har festet seg. Eller, hvis Østerrike fortsatt står på ønskelisten, for eksempel å bestige Langkofel eller besøke Tirol slott, del stedene dere gleder dere til å se. Og hvis dere har noen tips eller reiseråd, kanskje for å smake den beste keisersmarren, spesielt for de som besøker Østerrike for første gang, ikke nøl med å dele dem. Jeg elsker å høre historiene deres og utveksle ideer med andre reisende, akkurat som et ekte medlem av den norske turistforening, så ikke vær sjenerte, legg igjen en kommentar og la oss fortsette sammen.